Hallo. Som du kanskje ser, så skal denne videoen handle om speil. Speiling. Da har jeg funnet meg et lite speil for å demonstrere et par ting. Her er navnet mitt. Og hvis det f.eks. skal speiles om ei linje, som vi ofte må i matematikken, speile ting om ei linje, da tilsvarer det egentlig å plassere en speil. Akkurat der som speilingslinja er. Så ser vi at ting blir speilvendt. Rett og slett. Hvis den speilingslinja ligger nærmere figuren, eller det, i dette tilfellet navnet mitt, så vil avbildninga komme enda nærmere. Sånn. Og hvis speilingslinja ligger lenger vekk, så vil avbildninga komme desto lenger vekk. Og Det samme er tilfellet med ulike figurer. Her ser vi tre flekker i ulike farger. Plasserer speilet der. Og Det som er viktig å legge merke til, her, er at den gule flekken, som i utgangspunktet var nærmest speilingslinja, den ligger da nærmest speilingslinja på andre sida også. Og den brune her som er unna. Den blir lengst unna i speilbildet også. Og igjen her flytter speilingslinja seg lenger vekk. Så flytter hele bildet seg lenger vekk. Og for dem som lurte, så ja, det er et sminkespeil. Men du må fortsette å lure på om det er mitt. Det vi skal lære oss i matematikken her, det er å speile forskjellige objekt. Om ei linje med passer. Og ulike objekt det kan være et enkelt punkt, som sånn så her. punktet A. Eller det kan være hele figurer. Trekanter, firkanter eller andre ting. Det du gjør da, det er sette spissen i punktet. En buer med passeren. Og så Det er et kryss på motsatt side. Og så linja bort her. Og da har vi retninga. For speilbildet, eller avbildninga til A, må ligge langs ei normal linje, som er vinkelrett på den opprinnelige speilingslinja. Da har vi retninga. Det må ligge langs den linja her. så Da er det bare avstanden vi mangler. Og Da går det an å bare måle opp avstanden her med passeren. Fra sprekningslinja til punktet, og så sette av den på motsatt side. Så der må punktet være. Og en avbildning av noe annet det vi gjerne, da bruker vi samme navnet som det opprinnelige objektet. Og så sier vi at det er merka. Sånn det er ikke et ett-tall ikke en potens. på noen måte, Det er bare A-merka. Skulle vi avbilda denne videre enda et, en annen plass, så hadde det blitt A-dobbelmerka. Sånn hvis vi overfører dette her til å skulle speile en hel figur, f.eks. en trekant ABC, da er det kort fortalt å gjøre akkurat det samme som når vi speiler det punktet A, med også B og C. Vi må bare gjøre akkurat det samme tre ganger, med alle hjørnene i figuren. Jeg skal vise en litt raskere måte å speile et punkt om linja på enn det jeg gjorde i A. Litt kjappere, litt enklere, som også jeg er lov å gjøre. Jeg skal speile punkt B her. Jeg slår ak akkurat som vanlig en bu over der. Hvis jeg da beholder passeravstanden Når jeg setter det krysset her borte, så vil nødvendigvis, når avstanden der og der er lik, og også avstanden der og der. Fordi jeg bare beholdt passeravstanden, så må nå nødvendigvis avstanden fra B til linja der være den samme som borti speilingspunktet. Borti det avbilda punktet her. Sånn. Så da kan jeg faktisk bruke det krysset her som avbildningspunkt. Da blir det B -merker. Og jeg gjør det samme med punktet C. Så har jeg en bue der. Og så beholder jeg passeravstanden og slår et kryss her borte. Sånn. Og da er det faktisk heller ikke nødvendig å trekke den linja bort der. For punktet er nå på den plassen, uansett. C-merket. Så da er det å tegne opp den avbilda trekanten her borte. Sånn. Og navnet til den blir nå trekant. A-merka, B-merka, C-merka. Litt tungvint, men sånn er det. Og det var speiling av figur om ei linje.